skates on. Vinne da. Ja. Skal vi i gang og spille noen kamper nå da? Jeg har vunnet en av fire eller noe, så jeg tydeligvis på det dårligere laget. Få se da, siste kamp nå før vi går inn i pannaburet, om jeg har en sjans. Kjell. Det er en takk med Håvard og Martinus. Det her, finalen, det hvem som best her akkurat nå. Tre veteraner mot tre unge karer. Let's go! Da starter vi kampen. Starter med triksing. Han sentrer. Oi, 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 oi! Tunnel på første sekundet. Får ballen igjen. Hva skal han gjøre nå? Enkelt løsning, få frem ballen vekk herifra. Blir blokkert. Få ballen igjen. Gjenvinner den. Der. Oi, oi, oi. Så nær å få mål. Men han tok imot ballen. Sentrer. Finn ut hva skal han gjøre. Blir det tunnel eller blir det golasso? Sentrer. Blir blokkert. Oi, en rolig, saftig Zidane-finte. Sentrer, men blir blokkert. Tatt imot ballen fra motstander. Sentrer fram og tilbake. Sentrer videre, får ballen på andres halvdel. Finner løsning her. Kline til. Bommer. Der skyter han. Over mål. Ikke mulig å få mål. Sentrer videre. Blir det stille. Kom seg videre på harde måten. Hva skal han gjøre? Ha på dems halvdel. Ser han åpning? Golasso! Le Semba la football la mundo! Starter spillet nå. Hva skal han gjøre? Blir blokkert. Sentrer tilbake. Hva skal han gjøre? Enkel gjennom, passning, det ble ikke, fikk gjenvinne ballen igjen. Golasso! Team Martinus leder 2-0. Hva skal han gjøre? Oi, chipper over. Golasso! Selvmål! Team Marcus fikk utligningen til at det ble 1, men Martinus har 2. Kan de ta det igjen? Blir blokkert. Golasso! Team Marcus! Seba! Sentret videre. Skal han? Blir blokkert. Åh, der skulle vært sentring, men forsvarstabbe, skåremål, blir det 3-2 til Team Marcus. Blir blokkert, skuddet her. Skal si oi, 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 hva skjer her da? Er det frispark? Ja, det er frispark. Ikke noe mer. Hvis du har klage, får du klage. Ikke noe mer. Sentret videre. Golasso! Eseba, la padre, det er det mundo, la fotbolle! Starter spillet fort med en gang, uten at dommen blåser fløyte. Golasso! Dos padre, el mundo, Eseba! Da er kampen ferdig. Takk for meg. Veteranene fikk det. Cinco, dos, la Team Marcos. Oi, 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 oi. Vi prøver å gå til pannaburet, skal vi se om de får revenge der da. Ok, da er vi i gang. Spill noen runder, kjenner jeg mer anpusten enn deg. Hvordan føler du det går? Jeg føler det går veldig bra. Fantastisk sted å få lov til å komme og spille fotball når man er i Oslo og jobber. Så da er det deilig å få lov til å ferie hit, spille litt fotball. Føles ut som man er hjemme med en gang man rører en ball, så det er veldig fint å gjøre det her.
Godt å høre. Og så har du vært på vi har byttet lag to ganger nå, men du har vært på vinnerlaget hver gang. Det du som har stjerna I dag? Nei, det det ikke. Jeg føler Kjelle. Han har vært god I dag, pappa. Det sant. Vi får se nå. Vi skal kjøre noen kamper til, så ser vi som vinner helt til slutt. Det du og meg. Det. Fy!